Da skal jeg begynne en enkel daddy long leg for dere. Jeg har en polisnire. Nå har jeg tatt en sånn brunlig, litt sånn rustbrun, men kan variere i forskjellige brunfarger. Og gråfarger for den saken skyld. Binder den sånn cirka midt på kroken. Sånn cirka midt på kroken. Den fliken her, den bretter jeg opp. Fester den sånn at den står rett opp. Så klipper jeg den i sånn passe lengde, og det skal være cirka en centimeter ekstra. Sånn. Så har jeg funnet noen veldig fine hjortehår, eller om det er elg, det vet jeg ikke. Det kan godt være elg, som jeg har innfarget brune, men brunfargen har ikke så mye å si. Så fester jeg inn to tråder av disse her sterke fiberne. De er veldig sterke. To tråder bakover. Sånn. Så dere ser, jeg har ikke bundet noen bein eller noen knuter på dem, fordi at det gjør håret svakere. Så jeg bare tenker som så at den fisken har ikke evne til å vurdere kneledd og ankelledd. Jeg tar to nye tråder eller fibre. Nå fikk jeg tre, men binder inn to av dem. Så, nå ser jeg ingenting her. Da var den kortere håret. Sånn, der var det borte. Binder den på hver side av den tampen som stikker fram. Binder inn dem. Også bakover. Det er fordi at jeg ser ofte når en sankelbein havarerer, så havarerer den ofte med beina bakover. Og dessuten så er dette en så stor attraksjon som ligger og vrir seg på overflata at det har liksom ikke noe å si hvordan de beina står. Sånn. Og så skal jeg ha noen vinger. Og her bruker jeg røffe. De plastikk- eller polypropylenfiberne. Binder den på framsiden av den der tappen. Sånn. Og bare brette rundt, så binder den fast på baksiden av den tappen. Da får dette her danne dette her som kan se ut som vinger, på en måte. De klipper jeg, de fiberne klipper jeg, pass på ikke får noe hår med, klipper jeg cirka like lange som kroppen. Noe sånt. Sånn. Da er det dette som skal se ut som vinger. Og så vil jeg gjerne at den skal kunne flyte en liten stund. Og da vil jeg finne fram et tackle. Og da har ikke jeg noe annet enn å velge i et grizzly-ekle. Da finner jeg et av de store grizzly-ekla. Det får litt breit avtrykk med hackle på vannet. Også kan være med på å etterligne beina. Den fester jeg foran den der tappen som stikker opp. Pass på nå at man har en liten avstand fram til øyet, sånn som jeg har her. Surrer den noen ganger rundt. Ikke for mye, ikke for lite.
Sånn. Der er den styret fram. Da ser jeg at jeg er nødt til å panorere kameraet litt. Sånn. Da har vi hele i ruta. Sånn, som dette her. Og så tar jeg den tappen. Så prøver jeg ikke å binde ned for mange fibre. Om jeg binder ned fibre, så gjør ikke det noe. Den binder jeg fram fast her fremme ved øyet. På den måten her. Og så klipper jeg den lille tappen ut på her. Gjør fast. Der er beina ut bakover. Kan godt legge inn et par benpar til da, hvis man gidder det. Fish don't count, så er det noe som heter. Og det er nok riktig. Så uansett om man binder inn 4 bein, eller 6 bein, eller 8 bein, eller 10 bein, så tror ikke jeg det spiller noen særlig rolle for om, for om flua skal fiske eller ikke. Kan binde inn disse beina bare bakover her. Og som jeg ser, jeg binder det inn bakover. Det er fordi at jeg ikke vil ha noe propellering. Jeg vil ikke ha noe som skal stikke ut til sidene, og liksom bare for at det skal se pent ut i esken. Jeg vil at alt sammen skal være funksjonelt. Enkelt. Sånn. Gjør fast. Og på fjellvannet, i en liten bris, serverer en imprenert sånn som dette her på vannet. Det er, ja, det er ofte gull verdt. Se en litt annen vinkel. Sånn. Stort avtrykk, stort bilde på vannet. Får fisken til å reagere sammen med at du som fisker påvirker flua litt. Takk for oppmerksomheten.